Det var sånn i begge ene. Litt grann. Det blir litt spennende. Ja, her ser vi det nye emnet da, til det nye panserskipet til Tore Johansen. Du her der da, Tore? Ja. Du her der? Jeg en bakre mann. Det? Det en framre, det. Det framre, det. Men jeg blir stående litt opp på stemmen. Litt opp i stemmen, sånn høyde, sånn. Da ligger stemmene her, da. Du fornøyd med de stemmene da, Tore? Bakstemmen kanskje maksimal å få tak i sånt emne. Det ikke så lett i dag. Men forstemmen var ikke helt fornøyd.